er mest interessert i. Nå begynner det virkelig å bli spennende. Så har vi fått varme oss opp i et par dager og sett på TV. Så startet den i 12 eller 1 eller noe sånt i Svolvær. Jeg tror det er 1 startet med nå. Så går den da lokast til Sortland. Den går rundt Vikøya til Sortland kommunes perle Holmstad, der jeg er fra. Så over dalen, så går den gjennom Sortland og med målgang Stokmarknes. Det er på lørdag.